Hallo folkens, og velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Tim Kristian, men alle kaller meg Tim, så bare kaller meg Tim. Dere elsker når jeg drar på shopping og bringer dere, så jeg tenker, vet du hva? Nå som jeg er Hellas, og de har Sephora, så kan jeg vel ta dere med på litt sminkeshopping. La oss dra til Sephora. Da er vi her folkens. Vi må bruke munnbind, så jeg håper dere hører meg. Vi starter med noe sommerprodukter. Buns of Glory. Acai, your boobs. Your boobs? Oh my god. Perfekt. Disse merkene her er jeg ikke så veldig kjent med. Clarins selvsagt. Og Pixi, selvfølgelig. Vi elsker Pixi. Dette palettet her har jeg faktisk brukt en god del fra Hora Beauty. Elsker Hora Beauty. Jeg har medium, du har light. Ja. Man trenger alltid fenty glass. Man gjør alltid det. Glass bomb dip. Og dette her er sånn man kan ta på belte faktisk. Hæ? Beltespende. Oi! Ja, som man gjorde på 90-tallet, og kunne ha en sånn klipse den på baggen sin. Det er kult da. Ja, de har Rare Beauty. Er det merket Selena Gomez? Ja! Duo med en leppestift og en lip gloss. Men jeg må jo innrømme at disse fargene her er jo ikke helt for meg. Fenty Beauty. Det har vi faktisk fått i Norge nå også. Eastrap. Jeg trodde jeg likte den i starten, men så fant jeg ut. Den er litt for tørr for meg. Som vil si, den hadde vært veldig tørr for deg, Uba. Ja. Jeg tror Fenty Beauty er laget for fet hud. Ja, fordi Rihanna har fet hud. Dette her er den ikoniske Too Faced foundation som alle elsker. Jeg tror jeg brukte den. Nei, jeg hadde feil farge. Jeg trodde jeg var brun. Ja, denne concealeren er det mange mener er storesøsteren til Tarte Shape Tape. Altså er den bedre utgaven. Det var liksom ikke noe som fristet akkurat av Too Faced. Jeg satser heller på å kjøpe noe jeg faktisk bryr meg om. I 2021 så kjøper vi ting vi faktisk kommer til å bruke. Hva synes du egentlig om dette produktet, Ylva? Jeg synes det er litt tørt for meg. Vet du hva de har gjort? De har lagd pakningen så stor. Man skulle tro at man får dritmye, men man får mindre enn i Laura Mercier. Wow! Ja, det er et triks, ass. Vi elsker fancy. Vi elsker fancy. Jeg trenger en ny bronzer. Jeg bruker Beijing Gal. Jeg tror det er det. Det er det, vet du. Spørsmålet er, får jeg lov til å ta på ting? Eller må jeg bare si jeg trenger det? Hei! Hei! Do you have this? We do have it. Yay! Perfect. Perfect? Yeah. In the basket. Thank you. That's the brow pencil. Yes. I have those. Here are the liners. Oh yeah, I'll have a black one. You want the liquid or the pencil? The liquid. Very long stay and very easy to use it. Yes, very I love it. Then we do have the mascara, do you like it? My lashes are kind of stubborn, so they won't stay up. I always need waterproof. Yes. And how do you remove the eyelids from your lashes? How do you get the paint? I use an oil cleanser. Okay, how do you put it on? How I put it on? I blink it on instead of wiggling it on. What I suggest, you take two pads in order not to have any bad thing in the eye and put it in the other, okay? You put the product that you put on. Yeah. Don't do it like this, do it like this up. Yes. Leave it for a few seconds and then remove it very gently. Yeah. And then take a cotton bud and do it. Jeg har veldig lyst på den. Er det? Det er et blotting powder som alle sammen snakker om. Oi. Men de er utsolgt overalt. Så jeg lurer på om de har den. I do have it. Perfect. It's very nice also for a bride to have it with hair. Or hair degrees that we have very, it's very hot and humidity. It's nice to have it. Yeah. Tydeligvis så er jeg ikke en two-faced queen. Fordi jeg synes ingenting er interessant fra two-faced her. Oi, husker du det var? Hun dame som var her hadde en grusom foundation. Det, ja, det og anbefalte akkurat denne. Oh my gosh. Jeg har ganske mye NARS for øyeblikket. Jeg tror ikke jeg trenger noe mer. Men se på denne nye pakningen av blushen. Den originale orgasm. Hvis du ser etter en ny concealer, så kan jeg anbefale The NARS Radiant Creamy Concealer. Det er den bestselger alltid. Funker for alle, så lenge du tilpasser deg applikasjonen. Denne her er også supergod. Natural Radiant Longwear Foundation. Dette pleide å være favorittmaskaren til Ulva. Ja, den er bra, altså. Nei, nå bruker jeg, hva heter den jeg bruker nå? Maybelline Sky High. Den gjør at det ikke overføres så mye til øyelokket mitt som de andre maskarene jeg har prøvd. Denne foundation, nydelig. Den er veldig high glam. Den er til og med selvsettende, så man slipper pudder. Digg. Elsker den foundationen der. De endret formelen
eftersom den lukta som en gammal dame. Inte då längre. Jag liker ting som lukter gamla damer. Ja. Den är också ganska god, men jag hade aldrig min farge. Så det blev bara till att jag inte brukte den. Plus det faktum att den luktade som... Vänta, är det alla fargerna? Nej, nej, nej. Jag tror det var 40. Disse palettene, nydelige. Gav ikke jeg deg en? Jo, du gav meg sånn 5. Oh, ja. Tantor, det contour og bronzer i samme produkt. Og den ser veldig mørk ut når den går på huden, men den blendes ut perfekt. Jeg bruker den på andre. Ikke nødvendigvis på meg selv, fordi jeg gidder ikke bruke krem bronzer mestparten av tiden. Men hvis jeg skal bruke krem bronzer, så bruker jeg den. Denne her, grusom. Jeg brukte den i fjor. Jeg så ut som en hummer. En hummer? Ja! Husker du hvor rød jeg var? Ja, det var grusom. Det så stekt ut. Det var da intenst hvor mye Sephora har av eget merke. Ja, jeg var helt sjokkert. Jeg visste ikke at de hadde så mye. Se her. Alt dette i tillegg til jeg så... Åh, oh, Gud! Her og der! Tre stykker! Hva er de små her? Det er neglelakk. De var da søte. Ja, veldig. Sephora sin egen neglelakk. Har du lyst på jeg? Hvilken farge er det som frister? Jeg er en classy lady. Ja? Jeg liker nøytrale farger. Åh, det er så veldig lyst ut. Men nøytral. Ta de kanskje? Ja, ta de. All of those? Tydeligvis så har Sephora 10 års jubileum på cream lip stain. Som vil si, jeg må jo teste. Hvilken farge får vi, folkens? Knallrød. Nei, ta en nude. Det var liksom ikke min type nude her. Så hvilken farge er det du kunne ha til, da? Den? Den? Ja. Da tar vi den. Herlig. Det blir gøy. Ja. Tenk at du klarte å selge meg en ting jeg absolutt ikke vil ha. Her Hun har de noe. Hun er så nydelig. Ja, vakker. Hun var en av mine favorittskuespillere som barn. Ja. Yves Saint Laurent. Denne her har vi testet. Er det leppestiften? Jeg elsker den. Skjedde det ikke at den samlet seg litt i munnbikene dine? Jo. Ja, det er jo ikke bra. Nei, men den er de bedre jeg har prøvd, men det skjer alltid noe kødd, vet du. Nå er ikke jeg en sheet mask queen, det vet du ikke. Så hvilken skal vi teste? Åh, oh, elsker det her. Matcha. Matcha? Du er en granatepleblanding. Ja, ja, det ja. Og koffein. Aloe vera. Hvor mange skal vi ha? Jeg bruker ikke sheet mask. Og det er til deg, din lille luring. Nei, nei, vi skal kose oss i kveld. KVD Vegan Beauty. Som nå ikke heter KVD Vegan Beauty igjen. De rebrandet, og så har de rebrandet igjen. Herlig. Så nå er det bare KVD, tror jeg. Hva er det? En flytende leppestift. Jeg elsker den fargen, ass. Da hadde jeg kledd deg veldig godt. Jeg har faktisk veldig mye KVD. Hittil så har jeg ikke funnet noe særlig fantastisk ved det. Hva synes du om eyelineren deres? Jeg vet mange elsker den, men for min del så har jeg så dårlig erfaring at de tørker ut. Så jeg får på en måte aldri testet dem ordentlig. Men det ene sekundet den faktisk er fuktig, så elsker jeg den. Det er også nydelig og fin og matt, i motsetning til veldig mange andre. Skinstick Face Peach. Ja, disse her har ikke gjort det så bra. Det er nok derfor de er her. Ja. Samme med disse Diamond Lip Glassene fra Huda Beauty. De er ikke fuktighetsgivende i det hele tatt. Så det blir bare til at det føles ut som man har på olje på leppene, som ikke gjør noen ting. Det er verste. Ja, virkelig. Disse sminkefjernene er skikkelig juicy. Jeg bruker ikke sminkeservietter, men for å fjerne swatches og sminke på armer og slik. Dette er hudpleieserien til Huda Beauty. Folk spør alltid hvorfor har ikke Huda Beauty solfaktor i produktene sine. Mm. Og tydeligvis så tror hun ikke på det. Hun tror bare på faktisk solkrem. Hva tenker du om det? Folk kan ikke bare satse på å kun bruke en foundation med solfaktor. Du må jo ta det på som en solkrem, hvis det skal gi beskyttelsen til en solkrem. Nettopp! Så da må du ha på et høyt lag, og hvis det er en foundation, så tar du helst ikke på så mye, ikke sant? Men det skader jo samtidig ikke å ha litt beskyttelse i det. Men nettopp. Du kan ikke bruke det alene, du må fortsatt bruke solkrem, det er bare ekstra beskyttelse i solfaktor. Jeg sa til Ylva, hun bruker den! Og hun mister den på gulvet hele tiden, fordi ikke har et håndtak, men de har faktisk en med håndtak. Vil du ha en sånn, Ylva? Ja, herlig. Hvilken farge? Eller med ku? Det ble du. Blå! Hva tenker du om slikt? Jade Rollers? Jeg har sett profesjonelle venner av meg
snakke om at jeg har gjort det I mange, mange år, og at det har hatt effekt. Det liksom ikke noe negativt å ta en lymfedrenasje I ansiktet. Hvorfor ikke, liksom? De har benefit også. Tenk så mange benefitprodukter vi har I vår sminkerutine. Altså, hele brynet mitt benefit. Brynspennen min benefit. To gelere jeg en, og Fargo 1 som clear. Mm-hmm. Begge benefit. Elsker dem. Mm-hmm. Jeg bruker også alle I den her. Det cookie highlighten forresten. Ja. Jeg blander de og bruker som blush, mm-hmm. den som bronzer og den som highlight. Jeg har faktisk aldri I historien hørt om noen som har brukt et helt palett der alle produkter blir brukt. Det litt sykt. Så lange bein. Her har de faktisk alle Herborian-produktene. Bruker moren din det, eller husker jeg feil? Hun gjør ikke det. Rett og slett fordi vi ikke får det lett I Norge. Ja. Og når man ikke får det lett I Norge, så det sånn et slit å bruke, ikke sant? Skjønner. Man vil ikke få en favoritt sånn som deg, som man nesten ikke får tak I av solkrem, for eksempel. Nei, det så kjipt. Så jeg synes at alt av Glam Glow har vært alt for brutalt I huden min, bortsett fra den. Den har vært god. Ja. Og så har jeg brukt Supermud-maske. Ja, den intens. Til og med jeg, som ikke har sensitive hud I det hele tatt, reagerte på denne. Jeg ble rød. Det skal være en fuktmaske, men fy faser. A probiotic recovery mask. Så det var ikke noe. Og jeg har faktisk hørt om flere som har reagert på den, som jeg kjenner. Vi har vært og shoppet I 4-5 timer. Mm. Vi svette, og vi klare for å vise dere hva vi har. Ja, dette din? Ja, det min. Skal jeg vise deg hva jeg har? Ja, Ylva kjøpte en ting. Jeg kjøpte en ting, og det Laneige Water Sleeping Mask. Det fordi du har hørt om den på nettet? Jeg har hørt om den. Jeg hørte om den fra deg for 2 år siden. Folk sier den bra for tørr hud. Redefine beauty sleep and wake up to glowing skin. Etter å ha brukt masse penger på Sephora, så får man gratis ting. Og jeg fikk en Belief Aquabalm Makeup Removing Cleansing Balm. Dette blir spennende å teste. Jeg elsker en cleansing balm. Altså balm som blir til olje, som rett og slett bryter ned sminken, så du slipper å bruke makeup wipes, for eksempel. Tangle teaser til Ylva. Dette blir bra, vet du. Jeg greier håret mitt sånn, ikke sant? Men så den så rund og glatt, så jeg bare... Så Tim hører den lyden innenfra lommet sitt. Så... 4 ganger om dagen. Jeg gleder meg til å prøve den. Du har ingen unnskyldning nå. Tusen takk. Fenty Beauty Bronzer. Dette min favoritt. Jeg bruker den faktisk for øyeblikket. I akkurat denne fargen. Men min andre 2 år. Så, ta på tide med en ny. Jeg må hoppe. Ferdig? Ja. Sheet mask. Disse kommer Ylva til å bruke. Jeg bruker ikke sheet masks. Hvorfor ikke? Jeg bruker heller et serum. Jeg har ikke tid til å sitte I 15 minutter og bare loke. Oi! Det øyemaske, kjente du. Oops. Du visste ikke det engang, du. Nei, jeg bare kjørte på, jeg. Fenty Beauty Flyliner. Åpne. Mens jeg viser 2 neglelakker til Ylva. Spiss. Mitt problem det at jeg bruker dem for lenge om gangen. Med korken av. Så de tørker etter første bruk. Men Fenty Beauty Blotting Powder. Jeg tenker å bruke den på Ylva nå. Hun glinsende, baby. Jeg tør ikke å gå nærmere, faktisk. Du ser det herfra. Åja, det et pudder. Ja. Legger ikke noe farge, men fjerner skinn uten å få sminken til å se kakete og rar ut. Ta litt her. Bedre. Wow. Et godt kjøp. Ja. For en gang skyld, når man tar sminketips fra andre, så funker det. Hvem fikk du dette tipset? Folk på TikTok. Åja. Wow. På vei til Sara, så fant vi en butikk kalt Beauty Free Cosmetics. Og vi kjøpte noen koster til øyebrynene våre. Altså, rense bryna, så de skal se skarpe ut. Sminkeservietter. Jeg kan bare ikke tro. Ja, de lurte oss. Ja, lip stain. Og du kan ikke bruke den fargen? Nei, fy faen, denne kan du få. Men de sa, vi har 10 års jubileum. Og dere kjenner meg. Original Glass Balm I Fenty Glow. Altså. Den aller første fargen Rihanna har kommet med. Den jeg har på leppene nå, faktisk. Det der jo en flytende leppestift. Det her ikke en stain. Nei, jeg spurte henne faktisk. Så du kan fjerne den, og fargen bevares? Tviler. Jeg husker ikke sist gang jeg brukte en flytende leppestift, gjør du? Nei, det føles helt jævlig. 10 års jubileum?
Åh, 2016! Oi! Det ser ut som jeg hører på Lana Del Rey. Men helt ærlig, det der er jo egentlig en ideell finish til sånne der flytende leppestifter. Husker du at de var så tørre? Jeg husker absolutt at de var så tørre. Denne var ikke veldig tørre enda da, men det kommer jo, vet du. Åh, ikke gå så nødvendig. Nei, ok. Og det var egentlig det. Jeg håper du synes det var gøy å bli inn på Sephora. Tror du ikke jeg glemte denne at Ideal Sweden har salg på nettsiden sin? Og med koden TIM15 så får du enda 15% rabatt på alt. Inkludert salg Hydro Flasks med fancy design. Nå er kjæresten min en skikkelig mannemann, så han liker mer maskuline designs. Det har de. Til og med på deksler, nødladere, passbeholdere, kortholdere. De har noe for alle. TIM15 får 15% rabatt. Hvis du likte denne videoen, gjør din en tommel opp og abonner på min kanal. Jeg poster hver eneste uke, og det har jeg gjort i snart 4 år. Det er lenge. Så bare klikk den delknappen, og bli en del av TIMTOWN! Her har vi det gøy, hver eneste uke som sagt. Ha det! Og forhåpentligvis, så ser jeg akkurat deg i min neste video. Love you! Don't you know that you're beautiful?